Denne episoden av Globus Roulette spilt inn live på Rockefeller I Oslo. Episoden presenteres I samarbeid med våre partnere, reisebutikken Nomaden og reisemagasinet Vagabond. Velkommen til Globus Roulette, en podcast om geografi og reise med Gundersen og Garfors. Gunnar, så kan vi si at nå skal det handle om sport. Det skal du så absolutt, og vintersport, mer spesifikt. Vintersport, det jo min greie. Jeg prøver å finne en hver anledning til å snakke om langrenn. Når jeg ikke går på langrenn, så snakker jeg om langrenn. Nettopp solgte den siste boka di om langrenn. Nei, jeg solgte ikke gangen bort. Ga den vekk, til og med. Du jo sånn, Torkel, du går mye I marka på ski. Ja. Og, men hvis det ikke snø, da nøyer du deg med sånn 20 meter flekk, og så går du sånn rundt mange sirkler der. Du litt sånn hamsteraktig på det, ikke? Han heter Tom Stensaker. Han reiser opp kuven og går frem og tilbake på siste snøen hver eneste vinter. Men han fyren som vi skal snakke med nå, han har gått så mye I sitt liv, så han nøyer seg med å gå når det gått før. Han har gått en skitur I dag, vet jeg. Og hvis gudene med oss, så han nå rett bak scenen og venter på å komme opp. Ja, så hvem skal vi ta imot? Vi skal ta imot legenden Oddvar Brå! Velkommen, Oddvar. Velkommen. Stig på. Takk. Ja, jeg holdt på å si hvordan var skituren? Skituren I dag var fantastisk. Jeg har hørt at det har vært så det med skiføret I Oslo-området, men kjørte tidlig I morges fra Kristiansand, og så kjørte jeg rett og kom med da I Sørkedalen, og fikk gått på ski under blått føre, og med voks. Det jo det som skiføre. Ja, dette må du fortelle disse folkene, for de tror ikke det skiføre I Oslo. Nei, da, det dag var et fantastisk skiføre. Det var vel kanskje kommet 10-15 centimeter nysnø, så det var lenger opp I marka der, var jo kjempemye snø egentlig. Men det jo litt sånn så der I starten. Så jeg tror ikke jeg tåler hva som helst med mildvær her. Det tror jeg ikke. Men bare for å avklare det, Oddvar, du går mye på ski fortsatt? Jeg spørsmålet mener mye, men går på ski. Mm. Prøver å være på ski 4-5 ganger I uka. Ikke så mye, nei. Ja. Så av alle rare ting så har det jo vært en ganske spesiell vinter med da, både regn og vind og ja, mange varmegrader. I Trondheim, der det byen som jeg bor, så der har januar vært da 6 grader varmere enn normalt. 3 minus skal det være, har vært det da, og I år var det 3 pluss. Jeg hørte også da jeg kjørte inn I dag at det var 2,7 I Oslo. Mm. Men jeg har også hatt skifer hele tiden, og det har med også at vi har tæle fra høsten. Da kan vi ha en kald oktober. 80 år siden det har vært så kaldt, sa de. Så dermed så berget vi snøen. Ja, så det jeg fornøyd med. Skifører på Byåsen. Ja. Kanskje det sånn som Jan Teigen sier at vind fra øst har blitt mildere I år. Kan vi tro at det sant? Ja, sånn det, men jeg prøver å være optimist. Det leder oss I hvert fall inn på dagens tema, Oddvar. Vi skal snakke om Sovjetunionen. Du altså født I 1951. Oddvar født I mars 1951. Det samme Hans Wilhelm Steinfeld. Ikke sant? Og vi snakker 13 dagers forskjell. Ja, så han jo bare guttungen da. Så jeg 13 dager gammel. Du senior I denne sammenhengen, Oddvar, og du har også mye på hjertet om Ryzjkov og Brezhnev og de andre, eller? Ja, kanskje ikke så mye det, jeg har aldri møtt de. Men Sovjetunionen har jo da... Ja, har du vært borte? Vi spoler tilbake til det bildet her vi, Oddvar. Her vi på barneskolen. Hvor finner vi Oddvar? Helt til venstre. Ja. Se for en kjekk stavkar. Strikkagenser og greier. Ikke verst. Ja, du vet det var det vi har, og du vet den tiden der så gikk vi da, småskolen gikk da annenhver dag, og storskolen gikk annenhver dag, så da gikk vi 3 dager I uka. Så da var det ikke noe fri på lørdag. Men du har fortalt meg at på denne tiden her så var mora di, man var litt redd for Sovjetunionen I 1961, og du har fortalt meg at mora di var på informasjonsmøte for å vite hva man skulle gjøre hvis russerne angrep. Ja, det riktig. Jeg tror jo, sånn som jeg husker nå, at hun satt I en kommitté som da jobbet med saken der, og jeg var også med på et møte, og jeg må jo teste det. Jeg var guttunge og hørte om Sovjetunionen, og det, ja, det var jo helt redd. Og de drev også og pratet om ja, at vi spått både
Hva skal jeg si? Våre liksom der det ikke var noe farlig, altså kom oss i en kjeller eller et eller annet, og det var også gassmasker inne i bildet her, så det var skummelt. Ja. Det var atomangrep, så var den store gulven. Det var jo det det snakkes om. Så hvor reelt det var, det har vel Hans Wilhelm pratet om. Men han følte ganske på det, og så visste man jo egentlig ingenting om Sovjetunionen. Men det skulle endre seg når du ble skiløper, for det var jo det du skulle bli, Oddvar. Og ditt første møte med sovjetrussisk ski, da snakker vi i 68, hvor du går junior-EM for første gang. Ja, det var, for det første da, det var jo ganske spesielt da, å bare møte også da noen fra Sovjetunionen, det var det ene. Men for meg så var det alveg spesielt å dra til Frankrike 1968. Da har jeg så vidt vært i Sverige, men har jo aldri vært såkalt i utlandet. Og fly har jeg aldri vært på, så da var det først flytur å dra helt til Frankrike. Og det gikk da, for min del da, bare 16 år gammel. Da ganske overraskende at det da ble nummer to bak Jurij Skobov fra Sovjetunionen. Og så tenkte jeg nevne 66 bare fordi at Gjermund Eggen og VM på hjemmebane. Da sitter du og følger med på TV-en til. Ja, det gjør jeg, men før VM så går jo hovedlandsrenn da i 66 fra Frognersetra. Ja, riktig. Så vi vinner mitt første hovedlandsrenn, og da får vi muligheten å gå litt i løypene. Mm. Og med husk på den tiden der, så gikk vi jo vanligvis opp løypene, bare ski. Men der var det kjørt visel og fantastiske løyper. Dagens utøvere har nok syntes det var et forferdelig dårlig løyper, men jeg syntes det var fantastisk. Så dermed så førte ekstra godt, selvsagt, med norske løpere. Jeg har jo møtt de, eller sett de i alle fall, fra første gangen jeg så de da i Meldalen. Da i mellomjula 1964, blant annet Gjermund Eggen. Ja, ikke sant. Og Gjermund husker vi alle at tok tre gull under VM på hjemmebane. Det var en stor løper på den tiden som het Vedenin, som Gjermund konkurrerte med. Han ledde et øyeblikk på Gjermund der, på femmila. Og det fortelles at det norske publikum, de pep mot Vedenin, for han var sovjetrusser, og han var motstander, han var fienden, han ble pepet på. Mens Gjermund kommer i mål og tar et godt grep om Vedenin og sier at du er min venn, ikke hør på dem, du er min venn, sier Gjermund. Det er jo flott gjort. Ja, det er jo fantastisk det, og Vedenin, han ble jo mange år en god løper. Han ble jo blant annet olympisk mester da, på 30 kilometer i Sapporo 1972. Ikke sant? Og mitt første da, jeg gikk 15 kilometer, men vi gikk jo sammen på stafetten da, der han da avgjør stafetten for Sovjetunionen, når Jos Harviken skal prøve å gå forbi når han har 100 meter, og snubler i sin egen ski, og da vinner da Sovjetunionen. Men det jeg husker best med Vladislav Vedenin, det er da på våren i 72, så er vi i Nord-Sverige. Der har han noen kallet verdensmesterskap i elgjuslopp, altså verdensmesterskap i lysløype. Og der er også Vedenin. Så det finnes også VM i lysløype? Ja, de kaller det det. Ja, ja. Og da var jo kjempeartig for meg å gå da, med sammen blant annet han og Eri Mantaranta. Ja. Eri Mantaranta, han la jo opp i 68 og gjorde comeback i 72. Der var da første gangen de slår alle disse store gutta, og da vinner foran Vladislav Vedenin og Eri Mantaranta. Det var ganske stort den da. Ja, det kan jeg godt tenke meg, men jeg vil også gjennom denne Skobov. Jurij Skobov, ja. Skobov. Jurij Skobov. Dette er altså EM i Sverige, 15 kilometer. Og han slår deg med 4 sekunder. Fikk du noen kontakt? Han ser veldig blid ut her, men fikk du noen kontakt med Skobov? Nei. Nei. Absolutt ingenting. Vi var nede der, og det var vel alt. Vi så vel kanskje hverandre litt av og til, men det her er jo ganske nær kontakt, kjære. Og det her er det nærmeste, og vi deltog da, som sagt, så vant han også da i 68. Da ble jeg også nummer to. Og han da vant i 69, så han er jo 2 år gamle enn meg, så da, dermed så er jo ikke han med i 70 og 71. Men han dukker opp igjen da i OL i 72, så han er faktisk på det sovjet-russiske laget og blir olympisk mester da sammen med Vedenin i 1972. Men etter der går Jurij Skobov bort.
Men hva det skyldes? Altså, dere ser veldig gode, ser ut som veldig gode venner på det bildet her. Altså, det språkbarriere? Det stallordre fra leiringen? Ja, språkbarriere jo helt sikkert en del ting, men altså, det var jo sånn at det var ikke noe naturlig. Altså, må du også da huske på i 69, så en ganske beskjeden gutt fra Hølanda som der. Men jeg tror uansett hvem som har vært der, så har det nesten bildet vært akkurat likens. Mm. For det var noe med det at du tog ikke kontakt, og det var kanskje også ikke så lett å gjøre det, tror jeg. Og så må vi selvfølgelig ha med her at det en kar som du deler skikarriere med, Ivar Formo her fra Oslo. Og dere en slags skisportens knoll og tott. Nå begynner jeg å bli født og begynner å se dere på TV og huske dette her. Jeg hadde Formo-lue, husker jeg, og det var veldig sånn. Dere to gjorde alt sammen. Dere fikk tidlig et spesielt forhold, men det var ganske stor forskjell på dere to. Oddvar fra Hølonda og Ivar fra Beste Vest i Oslo. Jo da, selvsagt var det det. Vi møttes jo første gangen på Lillehammer i 64. Og vi var jo jeg vant for de fleste renna ungdomstida, og så forstår vi til også junior. Så Ivar var ikke med uttatt i 68 og 69 til junior-EM. Men han ble da tatt ut på landslaget, da juniorlandslaget, da sommeren 68. Så der ble vi jo da på Pellestova eller ting, i Lillehammer. Der ble vi da kjent på en måte første gang. Ja, jeg vet ikke. Vi var jo forskjellige. Altså, jeg kom jo fra bygda, han kom jo fra såkalt Oslo Beste Vest. Men på en måte så noe med idretten, at vi ble mer og mer på samme breddegrad, for å si det på en måte. Og vi fikk da etter hvert et fantastisk godt forhold, helt fram til Ivars død. Mm. Og dette bredde litt om seg. Du begynte å få litt kontakt med selv russere, sovjetrussere. Junior-EM i 70 og 71, da møtte du Vasilij Rotsjev. Det sa jeg sikkert ikke på en veldig bra måte. Men han tok litt kontakt. Hva sa du han? Han tok litt kontakt med dere fra Norge, med utenlandske skiløpere. Ja, Vasilij Rotsjev, han er jo da like gammel som jeg og Ivar, 51-modell. Og han møtte vi da første gangen 1970. Og han fikk vi jo da ganske godt forhold til, men allikevel ganske sånn på avstand. Men jeg har jo også da møtt han i ettertid, så han var jo en fantastisk løper, men det har jo også litt med både språkbarriere og sånn, men da var det litt på gang, tror jeg, akkurat med han. Ikke sant? Det var det, men nå vi nordmenn Norge, når vi sitter og ser på TV, så vinner jo Norge alt. Vi vinner VM-gull, OL-gull, vi tok vel alt i VM nå sist i fjor. Og vi har blitt litt godt vant med at Norge vinner alt, så sier det ikke spennende mer for Norge vinner alt, men sånn har det ikke alltid vært. Det skal vi huske å minne oss på, for hvis vi ser her på... Ja, det var det da, å komme videre her da. Det var jo ikke så lett. Det var unge gutter her, sammen med Harald da. For å ta Harald Grønningen, han var da også med i OL i 72. Så jeg var jo med 5 OL, og det siste OL var da i 1988, da var Bjørn Dæhlie med. Så det sier litt om aldersforskjellen. Harald Grønningen var jo da født i 1934, og Bjørn Dæhlie i 1967. Det har vært med hele veien her. Det jeg skulle ha fram var egentlig en foil om Sapporo i 72. Så jeg tror nok at bildemannen kommer og sette seg på fanget vårt her. Så vi får fram det. Der kommer det faktisk fram. Og dette er altså realiteten da, i 72. Sovjetunionen, 5 gull, 2 sølv og 1 bronsje. Og Norge står med 1 gull og 3 sølv. Og det på stafetten at vi får den medaljen. Her det du, Oddvar, som veksler med Pål Tildum, stemmer det? Det riktig, ja. Jeg gikk første etappen, vann første etappen foran Thomas Magnusson og da Vladimir Voronkov ble nummer 3 på første etappen. Der, det var det oss som gikk ifra de andre her. Men var det litt sånn... Var man litt oppgitt av å konkurrere med disse sovjetrusserne som var best i alt? Nei, det altså oppgitt var ikke. Vi slo det jo en del ganger også. Det var vel to ting. For det første så har de jo et fantastisk lag. I dag prater vi om at du har Bolsonov og Ustiogov.
For skjern jo da at vi har en 10-15 på den nivået. Mm. Og da du litt sterkere, kan du si, enn du har to, for de har egentlig to stykker nå som kan ligge der. Og det vel ikke noe hemmelighet at, at de var godt preparert på del konkurranser. Ikke sant? Dere hadde dere mistanke? Mm. Ja, vi har vel mer mistanke. Det vi så da, kan du si at når det kom til visse renn, så var det plutselig utrolig mye bedre. Så, men altså, det kan du ikke bruke energi på, for det er jo som er viktig. Du kan ikke bruke energi på sånne ting, for da må du bare legge opp. Den eneste personen du kan få gjort noe med, det deg selv. Mm. Og vi pratet om det selvsagt, gjorde vi det, men forholdsvis lite akkurat der. Du må konsentrere deg om deg selv. Og i 1974 så drar du, det bildet riktig nok fra Falun, men du drar til Murmansk du, for å gå en femmil i 74. Og det ditt første, det din første tur til Sovjetunionen for å gå på ski? Det første turen i Sovjetunionen. Vi var jo da seks utøvere som skulle gå. Det var jo ganske stor spel i da i Sovjetunionen. Alle de beste selvsagt fra Sovjetunionen var der, men også da Gerhard Grimmer blant annet som ble verdensmester i Falun i 74 var der, så det her var jo en fantastisk stor konkurranse som det var VM eller OL eller hva noe enn det var. Det var en skikkelig stor konkurranse. Det var utrolig spennende å skulle dra til Murmansk. Vi var da seks utøvere, tre jenter, tre gutter, som dro blant annet Gjermund Egen og Jos Harviken på herresiden var med. Og vi fløy da opp til Murmansk, det er opp til Kirkenes. Og da var det Arne Ulvang, far til Vegard, som var da leder. Og han har jo hatt en del idrettslig samkvem med Murmansk, som har hatt da i Finnmark. Og han har også vært der året før, men det var alltid spennende når du skulle komme over grensa. Men det som på den turen der, som jeg tenker litt sånn i ettertid, da før vi dro over, så var vi og besøkt da familien Ulvang, også da sønnen til Arne, Ulvang, blant annet Vegard. Vegard Ulvang da var da, han er født i 63, han var da 11 år. Og det jeg tenker på det ettertid så litt spesielt altså, for jeg tar mitt siste norske mesterskap, det tar i 87, i skøyting. Og nummer to Vegard Ulvang. Det ganske spesielt også altså, for det var det ingen som visste at det skulle bli noe skøyting heller. Men det var jo det. Men vi tog jo da buss og til Nikkel på grensa der eller på Sovjetunionens sida. Og så tog vi da tog inn. Vi har jo hørt noen sånne rettshistorier på at folk da på den grensa året før har måttet kledde av seg. Og for de har funnet da et vi menn. Oi. Der var det noen sånn halvnakne eller helnakne damer. Ja. Og da ble det trøbbel. Da ble det trøbbel, ja. Og selvsagt tog de om det bladet, det var noe så, men da ville de sjekke det enda mer. Ja. Det var jo, men ok, jeg vet ikke om vi har med noen vi menn den gangen. Det gikk i alle fall ok å komme seg over. Og det her er jo det 74, og da har også den glassbeskirevolusjonen kommet. Mm. Som du vet om så yngst, jeg tror at glassbeskir har vært alltid, men det var jo først da det kom. Og det da bløtt føre. Vi har fått nye ski. Vi har fått Kneisel-ski. Og du vet, de da så verdifulle at du må passe på dem som gull, altså. Jeg tror det var mer verdifullt å ha de skiene, ha et kilo gull av den dagen, altså. For det var ettersport. Ingen tvil om det. Og det var to konkurranser vi skulle gå der. Det var 15 kilometer og 5 mil. 15 kilometer innholdsstart. Det gikk bra. Den norske lederen er helt overbevist om at jeg leder med en 5-6 sekunder av 300 meter. For det har jo en sekunder i løypa. Men det blir delt seier med Evgeny Beljajev. Må huske på det at den tiden her i Sovjetunionen så skulle jo de ikke bli slått. Så jeg var jo egentlig fornøyd. Det var jo bra. Det hadde ikke vært satt ett sekund bak. Jeg fikk jo delt seier. To dager etterpå så er det da fellesstart. 2 ganger 25 kilometer, altså 5 mil. Vi er forholdsvis lite folk i forhold til den matstasjonen og den biten der. Det er klisterføre, varmt. 4-5 varmegrader. Dette er jo på våren. Det er jo april. Og jeg er jo med teten. Og etter 7-8 kilometer så skal jeg stå en fra Kirkenes som heter Mente Jervi med drikke.
Han var akkurat kommet der, så når vi passerer, så jeg står hodet hans ned I sekken og leter etter flasken med drikke. Det betyr at det blir ikke å drikke. Så når jeg cirka på en 18-19 kilometer, det står de norske damene, og jeg skal da få drikke av en av de norske damene der da, under fossen. Og hun springer ved siden av meg. Men du vet, det her på våren og råtten snø, og går inn av snøen og slår drikken utover seg selv. Det krise. Så da det gått 25 kilometer, så har de drikket noen ting. Da stopper jeg nesten og prøver å få med meg mest mulig drikke når jeg passerer. Men jeg kan ikke stå der og drikke, for da færer jo feltet. Men ok, jeg blir med og får da drikke så mye jeg kan. Og etter da 5-6 kilometer ut på andre runden, så går Sergej Savelyev, blant annet olympisk mester da I 76, øker farten, og jeg blir med. Så plutselig vi da to sammen. Så på 2-3 kilometer, der står en, vi pratet om, Vasilij Rotsjev. Han da gikk ikke femmila, han står med drikke. Og han står da med en sånn ganske stor, kall det sånn blank mjølkflaske som så ut I gamle dager, hvis noen husker det. Og Sergej Savelyev får drikken og begynner å drikke. Og jeg bare roer farten og står egentlig og ser på han drikk. Og så skal han kaste flaska. Og da vet jeg ikke hva som skjer, men plutselig handa mi på flaska. Da blir det en kamp om den flaska. Den kampen vinner. Og da drikker jeg opp absolutt alt som igjen på flaska. Det mye igjen. Etter en par kilometer så blir jeg kjempepigg. Jeg går rett ifra. Hva som var på flaska vet ikke jeg, men det funket I alle fall. Men femmila jo ikke ferdig. Jeg går til meg selv. Og da kommer det plutselig en snøskuter opp. En kjører, en sitter på. Og der to spor. Dere vet hvordan det det bløtt før. Så hvis jeg går I høyresporet, så kjører snøskuteren over på høyresporet. Går I venstresporet, så kjører den på venstresporet. Sånn holder vi jo på. Ødelegg sporet for det. Ja, ødelegg sporet. For da blir det mye dårlig glid, da, så må jeg drive og skifte spor når det det bløtt før. Og når det en 5-6 kilometer, så kommer vi på en myr som har gått, og her jo også 1200 deltakere som kan kalle det turløp, med elite foran. Og de har jo kuttet rett over på første runden. Så går han og tjener 400-500 meter der. Men jeg har jo med meg denne skuteren, så jeg går I yttersvingen. Og når jeg nesten kommer rundt, så ser jeg en kvitkledd løper som kommer rett over. De russiske, eller samlet sovjetrussiske løperne da har da kvit langdistress. Nickers. Så går han rett over, rett foran meg. Jeg har ikke sett den før. Hvor han kom fra vet ikke jeg. Men han går rett foran meg og går rett ifra meg. Du, han var kanskje da pigg, og jeg begynte å bli sliten, fordi jeg har jo fått forhold til lite drikke. Men når jeg hatt et par tre kilometer, så ser at han jo begynte å få det. Han liksom blir litt ostø I sporet og alt det der. Og når det igjen 200-300 meter, så jeg kanskje 30 sekunder bak, og han slenger egentlig inn til mål, og jeg 30 meter etter. Men det var jo fantastisk, et av de beste prestasjonene som jeg har gjort I Sovjetunionen, inntil da I alle fall. Delt seier, og andreplass på 5 mil. Så... Da har du altså for det første fått sovjetisk styrkedrikk, du har blitt sabotert gjennom snøskuttekjøring, og så tar du og kutter tvers over myra. Alt for å slå det var. Det sier litt om Sovjetunionen, altså. Her alle middellov. Ja, det virker jo for det, men vi sa jo ingenting om det. Så det, vi var jo egentlig godt fornøyd. For det, allikevel. For jeg var jo den eneste norske som kom I mål på femmila, både Gjermund Eggen og Jo Sarvike, de brøt. Det var nok styrkedrikken det da. Men altså, sier det litt om Sovjetunionen og folk derifra, sånn som du oppfattet deg når du var aktiv? Altså, de var skurka, rett og slett, eller I hvert fall apparatet rundt deg? Altså, den tiden der tror jeg det var viktig å vinne, og særlig når du var da på hjemmebane. Og, så det her var ting som var litt på kanten, men ja, sånn det.
Da tenker jeg, Gunnar, at vi skal styrke vårt historiske ballast litt her også, for vi har en skihistoriker med oss også, vi, som et eller annet sted ute I salen her. Skal vi se om vi finner Thor Gotaas, kan vi komme til scenen? Ja da! Hallo, Thor. God dag. Har du gått på ski I dag? Nei, jeg jobbet. Jeg jobbet, ja. Du driver med det også. Jeg skriver en bok om Arne Knut Kvalheim. Det skal også gjøres, men du har skrevet masse skibøker, Thor, og disse sovjetruserne, de var noen harlinger. Det var ukrafter, og de fra det samme forholdet som norske skiløper, fra små landsbyer, garder. Medeltiden var en sånn type, og det akkurat samme typen, innseie, harde typer, og å komme opp I det russiske, sovjetiske systemet da, tror jeg var enda hardere enn det norske. Det var jo som Oddvar sier, 5 millioner skiløper I gamle Sovjet, har jeg hørt, og det jo litt færre I Norge, så det var jævlig hard konkurranse for å komme på lag, og det var jo mellom republikker, og det var også mellom, altså det var harde, tøffe typer. Og så var det jo politikken dette, det var jo om å gjøre og vinne, og dette var viktig for Sovjetunionen at man vant. Politikk. Skulle vinne. Ikke sant? Særlig på hjemmebane. Ja. Og apropos hjemmebane, du tilbake I 75 I Leningrad sammen med, her ser vi Ove, en ung og kjekk, Ove Unnli der. Og vi ser Magne Lunde mot høyre, og han på den turen her, Oddvar, han hadde litt andre planer, han Magne Lundemo. Ja, for det første så var jo det her et løp som det var, husker jeg, kjempekaldt. Ja. Som det kan være da, det her var jo Leningrad, eller utenfor Kogolovo, eller hva det heter, hva var det? Og, men det 75? Ja, det vel 79, tror jeg, men Magna Lundemo var med. Ja. Ja, men den 79 så var vi også der, og Magna Lundemo han var da trener. Og det jo sånn at det jeg ikke pratet om I 74, så har jeg ikke jeg forberedt meg når jeg skulle bytte ting. Nei. Men jeg har jo litt skismørning og litt lua og litt småtteri. Og da jeg dro ifra Murmansk I 74, så stod det igjen en 12-15 flasker med vodka. Så jeg kunne ikke ta med det der, så de sto jo bare igjen. Så jeg ikke forberedte denne her byttingen, og de var jo alvorlig, ja, skikkelig mange som var ute etter å bytte da, ting, alt mulig, egentlig. Og da var det jo det vi fikk, det var jo, kunne jo være både skinnlua og litt av hvert da, og det var jo noen som fikk noe gull også. Og men altså Magna Lundemo, han har forberedt seg da I 79 på det her byttingen, han har med seg mange ting. Og jeg vet ikke helt hvordan han kom I kontakt da, men han kom da I kontakt med noen for at han skulle få bytte da ting. Men de ville ikke komme på hotellet og bytte. Jeg har jo noe mest tanke om, altså kanskje var ført med at vi var der. Om ikke var overvåket, jeg vet ikke om det var, men altså, det var da folk som førte med oss, det jeg helt sikker på. For jeg så da fra 73 til 73 på, nei, 74 på våren og til 75 I januar, så så jeg en del av det samme fjeset I alle fall. Og Magnar da var litt nervøs, tror jeg, når han skulle være på bytteturen. For det som var sagt, det var jo da at det skulle komme en bil utover hotellet, ikke rett utenfor, men på siden av hotellet, og så skulle Magnar gå inn I den, så skulle de kjøre dit de skulle bytte. Så da kom Magnar til meg, kan du ikke være med? Ja, var litt skeptisk altså, men tenkte, ok, jeg blir med. Og så gikk vi ut, der kom det en bil I stor fart, og vi kastet oss inn I bilen, og bilen kjørte som bare det, og noen kroka der, og så stopper vi utenfor en stor blokk, Og så springer vi opp I 3., 4. Eller 5. Etasje på en liten leilighet, og der foregår da byttinga. Magnar har da med seg da klær og alt mulig å bytte der, og så det fort tilbake, samme bil tilbake, og tilbake til hotellet. Men jeg kom tilbake da følte meg ikke helt bekvem, altså. For det ganske overbevist om at, ja, mange visste. At også jeg var ute på turnéen der. Følte jeg litt som en liten spion nesten, da. Ja, jeg følte ikke jeg var noe godt, men jeg synes liksom Magnar Lundemo var jo en engasjerende type. Og det var alltid vanskelig å si nei til Magnar Lundemo. Ja. Men ettertid jeg fikk litt tid å tenke på, så tenkte jeg at det her var ikke lurt, men ok, det gikk jo bra. Det gikk bra den gangen. Ja. Og tilbake til, holdt på seg Vesten, da gikk turen til Kiruna I Sverige. Da fikk du hike med DDR-bussen.
Ja, det her jo da, da vi i 74. Ja. Så det det har jeg egentlig ikke spurt Arne Ulvang om, men det var vel sånn i alle fall en tid at der du kom inn i Sovjetunionen, der måtte ut igjen. Mm. Og samme plassen, men så var det jo Kiruna-spel. Og dit skulle jeg egentlig, og da skulle jeg gå buss fra Murmansk, som da det var løperen fra Sovjetunionen og fra DDR. Og der var det på en måte ordnet at jeg skulle sitte på også den bussen. Så du haika med Østblokken? Jeg haika med de. Ja. Men når jeg kom på grensa da, da var det vanskelig altså. For da har jeg ikke det riktige papiret. Men på en eller annen måte, jeg helt overbevist om, så var det den østtyske hovedlederen. Han gikk da ut og var da inne i denne tolvbua og ja, kom tilbake. Da var det greit. Da. Og hvis jeg hadde gjort det, da hadde jeg måttet ha tatt en lang tur tilbake. Altså. Men hvordan ble samtalene på bussen? Fløt det lett, eller? Det var ingen samtale på bussen. Ja, var det? Det var et Stasi hadde agenter på skilandslaget, det der sitt skilandslag. Ja, det vet jeg sikkert, men altså, vi har jo en episode da, fra Bulgaria i 81, som var i alle fall litt spesiell. Evgeni Beljajev, han var jo en fantastisk god skiløper, nesten lik lang som Joam Ito, men kanskje enda mer atletisk altså. Og han var jo en av de første på en måte vi fikk kontakt med. For han var åpen og prøvde å få kontakt. Og så på det hotellet etter det løpet, det er et løp som verdenscup som har gått i Bulgaria, i Velingrad i Bulgaria. Der vant jeg foran Thomas Vassberg. For da har en løper som var i verdenseliten, Ivan Lebanov, som blant annet to bronsje da i OL året før. Og det er et av de skirene også, det har vært absolutt mest folk. Jeg har ikke anelse, men det var sikkert 30-40 tusen. Det er helt, helt vilt. Men i Ove Undi da på ettermiddagen gikk i gangen på hotellet, så åpnes det dør. Og der kommer Evgeni Beljajev ut, for det er rommet som han bor på. Og da skjer oss hjem, så vil han ha sitt på rommet. Og der sitter også to-tre av de andre løperen fra Sovjetunionen. Og da begynner han da, der står det russisk kaviar og hele bakka, og da begynner han å slå til vodka. Og det her går ganske fort. Og kanskje innen 40-50 sekunder, så banker på døra. Der står det en svart rest og slips. Og da gir Evgeni Beljajev bare tegn at det er best vi går ut. Så det blir ikke noe smak på vodkaen. Det var den festen. Men Gerhard Grimmer er også nevnt. Thor, ja. Fortell oss litt om denne Gerhard Grimmer. Han var jo østtysker. Han var statsprof fra 1961. Han var fra Selingenthal. Var egentlig håndverker, letthåndverker, metallmaker. Og ble statsprof da i 61. Og i det østtyske systemet så kunne han trene på hele tiden. Han trente bra. Han gikk på rulleski og løftet vekter og rodde. Så han klarte å bli ganske grunnsterk i kroppen, mente da i 1966 var med i VM i Oslo da Gjermund vant, og mente at den aldri ville bli så god at den kunne ta inn de norske, men så begynte de da å løfte vekter og ro og gå på rulleski. Da klarte de å bli grunnsterke, for ingen av de østtyske løpere hadde bakgrunns- og kroppsmed, da alle de norske løpere var jo tømmerhøyere, hadde vært før i hvert fall deler av året. Og da i 1970 så vant den Femmila i Kollen, og da var Olmund Jensen i Østtyskland og studerte det også den østtyskland trente. Mm. Og de trente jo bra, og de var jo statsprofer og hadde, som han sa, treneren bra kosthold i tillegg. Da. Bra kosthold. Så jeg fikk besøke da Grimmer, som Oddvar konkurrerte mot, vant i 70-71 i Kollen. Og da begynte jo nordmenn å gå på rulleski, så da var det staking med rette armer i motsetning til i dag. Så det var en stakerevolusjon da. Samtidig som Ivar og Oddvar var på en måte proffe her i Norge, så var det østtyske og østeuropeiske statsproffer som konkurrerte mot de beste. Så Grimmer fikk jeg besøk i 2013, veldig artig kar. Han så ut som en gammel skiløper i kroppen, var litt sånn punch i trynet etter en del øl, tror jeg. Datteren drev en sånn skistu, hun var for øvrig ganske fin. Det ser vi en sånn skiste a la Ulvåseter oppe i Seringentall der, og der hang det sånne startnummer på veggen, og der satte folk og drakk øl. Så spurte jeg Grimmer om doping. Og da sa han at vi måtte ta det vi fikk, sa han. Ja. Så hvis ikke tok sånn så var det ut av laget på dagen. Ja. Så det var sånn det var. Det var sånn det var. Og Oddvar, du fortalte meg at du hadde også hørt han diskutere litt politikk med Magnar Lundemo, hadde han ikke det?
Nej, det var med Arne Ulvang. Arne Ulvang i 74, og det ble en heftig diskusjon. Arne Ulvang kom litt tysk da, og det ble heftig til gangs. Og da var også Gert dit med Klause, som var omtrent på samme nivå da, som Gerhard Grimmer. Han sto bare bak og flyret. Men det viste seg det ettertid da, at han var jo en av kallet angiverne da, Gerhard Grimmer. For de visste jo da, at i et sånt treningsregime som i DDR også, så det jo en. Og det viser seg at det gikk inn i arkivet at det Gerhard Grimmer. Så Gerhard Grimmer Stasi-agenten, rett og slett? Ja, men var egentlig ikke overraskende. Nei. For han var hard liksom, på det systemet, at det var det beste i verden på alle måter. Både da, han mente også det utdannelsmessige, treningsmessige og alt da. Han så enormt opp til de norske løpere, sånn som Ole Elvesetter, Harald Grønningen, Pål Tyldum. Det var Grimmer sine helter, så han trodde aldri at han skulle bli så god, men de klarte å bli det gjennom... Han satt med tårer og snakket om Norge, altså, «Eine schöne Zeit», sa han. «Eine schöne Zeit», ja. Ja, han sa det. Men kan vi bare gå litt grann tilbake? Vi bare skjønner koblingen mellom dere to karrene. Dere skriver bøker om hverandre, holdt det på seg. Tore har skrevet om Oddvar, og dere reiser nå Norge rundt og turnerer. Hvordan begynte det her, egentlig? Det samarbeidet dere har. Jeg spurte han om å lage en bok. Det var sommeren 2009, vi gikk rundt Sognsvann, og Oddvar pratet jo jævlig høyt. Så da hørte jo folk på lang avstand at han kom, og da var det en sånn zone fri for folk, fordi Oddvar kom, de gikk unna han dekket. Men da var han ikke sikker på om det var noen vits å lage en sånn bok. Jeg mente den skulle komme ut da, til VM i 2011, for han ville jo fylle 60 år. Da var jeg født 2 måneder for tidlig, 16. mars 1951, med gulsott, holdt på å stryke med. Men i hvert fall så sa vi da at... Så sa vi da til Oddvar at vi lager den til 2018, og sånn var det. Så min idé, men han er jo like viktig som meg. Vi har hatt 86 sånne sjanser rundt i Norge. Men la oss da hoppe fram i vår lille kronologi til Frognerparken. Og monolitter, Rene Thor, det var en institusjon i Norge i mange år. Startet i 1954, Ivar og Formo, far til Ivar, hadde vært på Skansen opp i Sverige og fått ideen, og det var jo da et parkrenn i Norge i monolitterrennet, og med ganske bra premier, både kan vi si, under og over bordet, og bra skyssgodtgjørelse til svensker og sånn, men det var jo et stort renn. Vi vet at det var kjøleskap, det var masse materielle goder, og Oddvar var jo ekspert på det, har vel 5 seire. Ja. Oddmund har 4, Oddmund Jensen, så her er da Oddvar og Jurasov i 1976, jeg var der selv. Da hadde kommet en russisk komet i Jurasov som ingen hadde hørt om, som da nesten førte Oddvar vant ved det. Ja, det her er jo parstart da, vi startet sammen. Og det, altså, når vi gikk mot noe litt trenne, så var det litt, hva skal jeg si, trekkingen var nok litt tendisjøst da. Så det var ikke helt tilfeldig at det ble oss til slutt. Og da var det jo et halvminutt, så det var jo 4 på minuttet. Og det sies at det har vært da mellom 30 og 40.000 på der, løpet på det meste. Og jeg skal love deg i hvert fall at her var det lyd. For du vet, den tiden der så var det ikke så brede trasséer, det var ett spor, og så sto da folk og jublet ut i løypa kanskje 1 meter ifra det på hver ski. Da ble det forholdsvis heavy, og det var jo fantastisk artig å fatte de gode løype egentlig å få til i Frognerparken. Og den duellen der, hvordan gikk det, sa du? Ja, det her er da mot Jurasov, som da var et obeskrevet blad, men også må huske på det at den tiden der så var jo utøvere av Sovjetunionen gikk ut internasjonalt og konkurrerte mange konkurranser. Så det her var nok da, en som det viser seg at det var en god løper, men vi aldri hørte om en oss. Nei. Og det viser jo litt av den bredden som Sovjetunionen har da. Det har han for så vidt nå, men da hadde vi nok enda, tror jeg, større, i alle fall på høyt nivå. Og så om det kaltes hva eller hva, så spilte det egentlig ikke rolle. Det var løperen som var god. Så jeg og han da ble nummer 1 og 2. Du svarte diplomatisk i sted, altså plutselig lukket en helt ukjent løper og er i heltiteten. Fortsatt ikke litt irritert på denne potensielle dopingen? Ja, nei, det tenkte jeg ikke så mye på, altså, men de har jo mange gode løpere. Og vi har jo også da, sett Donny ettertid på... de var langt frem treningsmessig, og de var jo... Ja, et system som var utrolig bra, hvis du ser borti fra alt mulig gærenskap. Så de har mye gode løpere, men de var nok ganske flinke til å spisse det da, når det måtte til.
Og det ser vi et eksempel på her, Tor, for her vi I Lake Placid I 1980, og når det da gjelder nordiske grener, Sovjetunionen 4 gull, Østtyskland 3 gull. Historien gjentar seg. Ja, Semjatov var jo på topp da, og det var jo... Odda var vel syk da, så han gikk jo litt under maksimalt. Så. Nei, jeg var ikke syk under OL, men det var jo syk I forkant av OL. Ja. Jeg gikk jo dog siste etappen av stafetten der, og jeg ble vel nummer 5 på en distanse. Men så var det ikke helt ille, men det jo riktig det. Og, men den tiden der så var det jo ganske tøffe tak og møt. Den gjengen du ser oppå der da, og du ser også Finland der, hvis du ser de da. Harri Kirvisniemi, han var jo da ganske ung der. Dessverre så ble jo, synes jeg, det var helt forferdelig at Harri Kirvisniemi ble tatt I doping da, I Latti-VM. Pertti T. og Järvi, han da like gammel som jeg og Ivar, født I 51, så han konkurrerte vi fra I 70. Han ble tatt da for doping rett foran VM I 82. Ja, og Matti Pitkanen har vel også innrømt, men Johan Bito håper vi å tro at han var ren. For ren. Det diplomatisk. For poenget det at Johan Bito han gikk fort hele året. Eller hele sesongen. Det det som liksom vi kan kjøpe på. Johan var god hele tiden. Han var god fra første renn til siste renn. Du nevnte 1982, VM på ski, på heimebane. I Oslo. Det var et press på deg for å prestere da. Ja, det var jo det. Jeg har jo da, for så vidt av forskjellige årsaker, da, ikke løst til mesterskap. Jeg har jo vært gjennom skikatastrofer på en par mesterskap før der. Og da følte jeg vel egentlig det var sånn at hvis jeg ikke vant en distanse da, I Holmenkollen I VM 82, så var jeg liksom ferdig som skiløper nesten. Så jeg tror det I alle fall at det få, hvis det noen norsk idrettsutøver som har hatt et sånt press på seg foran en konkurranse. Det skal godt gjøre oss I alle fall. Og da gjorde jeg også da et valg. Det var litt annerledes den tiden der, at da har vi jo bare individuelle løp og ikke fellesstarta. Det betyr jo at vi tatt ut litt mer kapasitet per løp, kanskje en fellesstart, som det vil gå litt roligere og litt fortere og litt variert. Så dermed så må du kanskje av og til gjøre noe valg. Valget mitt var da å stå over 3 miler. Det fikk jeg da ganske mye kritikk for da, for da mente at jeg sette enda mer press på den 15 kilometeren. Og det har jeg sikkert kommet til å få kritikk for også, men så vant jo den 15 kilometeren da, så da ble det bort, den kritikken der. Og det som liksom artig da, I ettertid, da, at der og da så var jeg selvsagt glad for det. Og da må nesten fortelle historien at jeg kom mål på 15 kilometeren. Jeg var selvsagt glad når jeg unnet og den biten der. Men da kom det en radioreporter ut av kommentatorboksen, Bjørge Lillien. Det antageligvis en av gangene han har kommet ut av kommentatorboksen. Og fortell hva som skjer på litt etterkommende. Ja, nå hørte dere Bjørge da, og han sier at jeg vet ikke om jeg fikk med oss alt her, men det oppløpet her, så var det jo sånn at han både elsket meg, og at han kunne oppleve noe så voldsomme greier. Men da gjorde Bjørge Lillien det antageligvis eneste gangen kom ut av kommentatorboksen. Og etter målområdet der, det var jo sånn høye gjerne I 82. Så da kom han på yttersida, og jeg da var på innersida av gjerne. Og da kom da Bjørge Lillien og gratulerer med. Og så får jeg en klem av Bjørge Lillien. Men det jeg kjenner da, når jeg får klemmen, at tårene av Bjørge Lillien rinner på mitt kinn. Det det jeg husker best fra målgang der. Og så det jo sånn da at når du først har vunnet, så skal jo Bjørge selvsagt ha et intervju etter du kommet I mål. Og da går jeg sammen med Bjørge inn I kommentatorboksen,
Men når du til kommentator og bort, så har han måttet ha spilt musikk. Og da Bjørge kommer inn der, da vil ha musikken bort på et hundredel, og det klarer ikke han. Så mye bandskap har jeg aldri hørt verket før i siden. Tor, for å spørre sånn da, snu litt på en kjent parafrasing her. Hvor var du da Oddvar ble verdensmester? Jeg satt og så TV-en i Brumunddalen, det var vinterferie, og det var en tirsdag 23. februar 1982, og vi var tre søsken og mor, far var på jobben, så vi så på TV-en. Det var jo sånn en fabrikk i Brumunddalen som het Langmoen med 900 ansatte, der var det ingen som jobbet. Det var noen som var på jobb, men mange skulka jobben, så det var Norge stod stille da i 82. Både da og den torsdagen som kom to dager senere. Det er jo den store forløsningen når Oddvar endelig tar dette individuelle gullet. Ja, og så Birger da, far til Oddvar, var jo så spent at han tørte ikke å se på rennet. Han satt da, skulle se på samme Oline, mora og bestemor og bestefaren, men gikk da i skogen og tømmer oppe på Hølånda, for det er jo, garen har jo skau like ved. Eller, ja, og høgt tømmer da, og så naboen, mens han høgt tømmer, så naboen heise flagget. Fra skogen, og hva gjorde han da? Jo, da høgg han ferdig for dagen. Og det var da Birger, altså Oddvar har gått 1300 skirenn, og det var Birger bare gratulert meg en gang, og det var da i 82. Så da satt det langt inne, men da gratulerte han Oddvar. To dager senere så er det stafett, som ofte er tøkkepunkt i disse mesterskapene. Tor, først går Pål Gunnar Mikkelsplass på trynet på sin etappe. Hva tenkte du da? Nei, jeg trodde at Pål Gunnar skulle klare å beholde ledelsen. Han var jo en jævlig sterk løper, men han stivna. Så han kom inn bak russeren, så det var jo Oddvar som da måtte... Men Oddvar kan kanskje nevne de to første etappene, for den andre særlig er viktig, ja. Synes jeg. Ja, altså det, du vet, det her er jo 4x10 kilometer stafett. Og det er jo Lars-Erik Eriksen som da går for Norge første etappe. Mm. Og der går også Thomas Vassberg. Og de veksler likt. Så går da Ove Aunli ut på andre etappen. Ove gjør et fantastisk løp. Helt sikkert et av de beste løpene. Men det er ikke det mange som vet om det løpet der. For det, så Ove sa til meg for en par år siden, her sa Ove da at du Oddvar, jeg staffet den i 82. Var det bare du som gikk den? så det er jo litt synd for Ove da, men da, han gjorde jo et fantomløp og skaffet Norge da i stor, stor ledelse. Og da var ikke Sovjetunionen nummer to eller da. Men så er det jo da tredje etappen da som Mikkelsplass da går ut for Norge. Og jeg skal som sagt gå siste, og da er det en ganske stor ledelse. Men vi visste jo da at det var Burlakov som gikk for Sovjetunionen, og han har gått to kjempegode løp før i mesterskapet, og at sannsynligheten var stor at Sovjetunionen kom opp på andre plass. Så jeg begynte å forberede også mentalt at jeg skal da forsvare en stor ledelse, forhåpentligvis. Og mens jeg driver å varme opp, så hører jeg da at Pål Gunnar Mikkelsplass da har ramlet i Styggdalen. Ok, da blir ledelsen mindre. Man må jo begynne å forberede på det. Så skjer det på Gratishaugen. Der kommer Burlakov og Sovjetunionen går for på Pål Gunnar Mikkelsplass. Da er det viktig i alle fall at du snur det her, og du kommer i angrepsposisjon, og ikke begynner å bruke energi på det var som F også, at det gikk som det gikk. At du da bruker energien da positivt. Og du vet, jeg var gammel da også, så jeg har mye erfaring, og det tror jeg var med på en måte å redde alt for at jeg klarte å snu det her flisa der. Og det gjorde jo da at vi kunne, ja, vi gikk jo 12,5 sekunder bak da. 12,9. Ja. Det er nesten 12,5. Det var jo da ganske mye bak, for at det 10 kilometer to dager før, når Savjalov ble nummer to på 15 kilometer, så var vi likt etter 10 kilometer. Men vi kan ikke tenke sånn at dette er statistikk. Jeg tog da sjans på å dra til absolutt det jeg makta. Og etter 1 kilometer så har jeg tatt inn 5-6 sekunder. Og etter neste 500 meter så var det en 8-9 sekunder. Da skjønner Savjalov at her kommer jeg. Jeg kan ikke si at jeg stod og ventet. Han gikk ikke og ventet på meg, men han forberedte seg på
på at de kom og skulle da gå sammen. Så da nådde den på 2 kilometer. Og på sånn 3,5 så det da opp til 4, det tung stigning. Der prøvde da, og da gikk jeg forbi den, og gikk egentlig fra den. Og fikk da en 7-8 sekund på 4 kilometer. Men så det lett terreng fra 4 til 5. Da Stavjavlov på skia min igjen. Da vet oss begge to at her det gliforskjellet. Og så blir det da litt taktikk utifra det. Og første måten vi skal liksom utvide det taktiske, da, det før vi skal ned Styggdalen, der Mikkelsplatt ramlet. Der ville jeg være først. For jeg var redd at kom han først der, så fikk han ledelse. Det ville også Savjalov. Men jeg vant til spurten, og Savjalov kom forbi meg omtrent til Mikkelsplatt ramlet. Og fikk da en 30 meter, som jeg da gikk inn ganske fort. Og så da forberedte jeg oss på bakken når vi kom inn på stadion. Og det som skjedde der, da, det jo da at han kom først inn, og da går jeg ut til venstre, og der går det en stav. For å si det mildt. Kanskje hørt om. men det som da, og han går da også da på kne, og det som da skjer der også, det jo da at de stopper ut, de bare går via. Og da kommer på flata der, så skjer en skygge på venstre sida. Og da kommer det en forferdelig fart. Da løper han over det gjerdet. Det Terje Bogen. Og han kommer da med å få en stav. Den på samme lengde som jeg har, men det en forskjell. Det da at han har stått med litt tjukke handsker. Og den tiden der ikke så fantastisk mye reima som det i dag. Det var lærreima, så vi måtte gjøre dem fast for å slippe staven. Så dermed så måtte jeg holde staven med en par fingre. Det er i hvert fall en fordel. Men for å si da at hvorfor var Terje Bogen der? Jo, han har da, jeg vet ikke om han var synsk eller forutsett eller hva det var, han har tatt av seg skia, og han har begynt å løpe før vi brakk skia, nei, før vi brakk staven. Så han har allerede løpt 30-40 meter, så da han på sida, så for å bonde bakken den hjemme staven, etter å hoppe over gjerdet og fått en strekk, så han da bruker like kort tid som jeg. Da får jeg staven, og det er Stavjalov på siden. Og da prøver jeg virkelig, jeg vet at her er helt nødt av en del meter ledelse. Jeg stopper deg litt der, Oddvar. For før vi går til mål der, så har du oppstått et uttrykk. Det har du gjort. Det har et munnheld nærest, eller et ordtak. Det kjenner vi alle. Dagblad hadde en serie. Hvor var du da brakk staven? Vi tenkte vi skulle høre med en tilfeldig gjest som er her i dag. Hva vedkommende her? Oluf. Kan Oluf komme på scenen? Kan ikke du komme opp her, Oluf? Vi har nemlig hørt noen rykter om at Oluf, han er skiinteressert, som resten som er i salen. Der har du en trapp der borte, Oluf. Dette visste ikke han om, så om du skruer av telefonen. Neida, det går fint. Oluf, er det lyd i denne her? Det er det. Kan du hilse på han? Og så kan du få den og sette deg på min plass. Og så vet jeg, Oluf, at du er veldig irritert på at ingen har spurt deg hvor du var da Oddvar Brå brakk staven. Så nå... Ja, da får jeg muligheten å spørre hvor var du da Oddvar Brå brakk staven. Tusen takk for spørsmålet. Hei, jeg var etter nøye beregning som hadde ut at jeg var 17 år. Vi var en gjeng som tok bussen inn, toget innover, og til slutt da selvfølgelig T-banen opp til Holmenkollen. Og vi fikk fantastiske plasser, nesten helt inntil gjerdet, rett før oppløpet. Og det var utrolig spennende. Jeg husker godt at Mikkelsplass datt, ja. Følte godt med på det. Og så var det utrolig spennende når dere nærmet dere. Nå tenkte jeg, nå får vi virkelig se fighting. Og det gjorde vi til de grader. For hadde du utvidet det bildet som var i stad litt, grann, så hadde du sett meg rett bak der. Ja. Så det var jo ikke mer fantastisk enn det, at jeg var på rett plass til rett tid. Men det var en utrolig opplevelse. Min damer og herrer, Ole Skrev, han var der! Da var han bra bra stavel. Takk skal du ha.
Men historien var jo ikke over der, Oddvar, så langt ifra. Nå skulle det gås mot gull og mot mål. Ja, og da fikk jeg den staven, og da jeg som sagt Savjala ved siden av meg. Og da, det, som jeg sa, da går jeg absolutt hva jeg klarer, og altså det. Og akkurat I svingen der så får jeg da 2-3 meter, og etter hvert så blir det kanskje en 25-30 meter til vi ferdig med flata bortover der. Og da mente for kanskje mange at det her var klart, men det ganske slakt og ganske går sakte da ned mot stadion. Og Savjalov glir da sakte, men sikkert innpå. Og når jeg igjen en ja, 50-60 meter, så han I rygg og går da ut. Og for, da han faktisk borte I staven min igjen. Men det da et heldig for han, uheldig for meg. Og hvis dere har sett der oppløpet, så ser jeg at jeg mister liksom et dobbeltak. Så plutselig så vi da si om si. Og så det da målgang. Og så det da hvem var først. Hvem var først? Og da begynner dramatikken. Ja, da begynte det virkelig da, for da det jo... Ja, vi går da tilbake til etter hvert oss I alle fall tilbake til hotellet, men for å si det sånn da, når vi har kommet mål, og etter alt det der som har skjedd, så var ikke noen spesielt glad I Alexander Savjalov. Det kan jeg tilstå. Kan tenke men så ble det da, det gikk vel kanskje en time eller noe sånt, så ble det da at vi delt. Seier. Det som skjer da at alle ville høre med Oddvar hva som skjedde med stavbrekket og hva som skjedde på oppløpet og over målstreken. Hvem var det som vant? Alle lurer på det, men ingen kan jo stille spørsmål til russerne hva de tenkte om dette. Hva gjør han da? Og da ringer man jo til Hans Wilhelm. Kan du komme opp igjen, Hans Wilhelm? Da må man jo ha en mann som kan russisk og... du får komme bak på stolen her, Hans Wilhelm. Hvis du går rundt bak der, så skal du få en mikrofon, og så må du fortelle oss hvor du var da Brå brakk staven, og hva som skjedde. Jeg så jo ikke dette, for jeg satt I krisemøte med daværende kringkastingssjef Bjartmar Gjerde, for jeg hadde så mye trøbbel med KGB. Ja. Så vi satt der, og så ringer plutselig telefonen på kringkastingssjefens skrivebord, Og det var da en panisk utenriksvakthavende som het Henry Notaker, og som sa, nå må du komme deg opp I Holmenkollen, Hans Wilhelm, for Alexander Savjalov. Oddvar Brå har kollidert, og stavene brekket. Og det skjedde på 30 minutter. Holmenkollen var jo avsperret, så Moskva-korrespondent Steinfeld ble kjørt med politi og blålys. Ja. Som setter meg av på oppsiden, altså mellom VM-huset og Besserud-kjerne. Og der står alle de sovjetiske sportsjournalistene. De kjente jo meg da. Så I det jeg kommer ut av den politibilen med blålys, så stønner de. Å helvete skal det gå politikk I dette også. Det skulle det ikke, og det blir da meg. Som gjør intervjuet med Alexander Savjalov, som senere blir din gode venn. Og Oddvar jo da mye eldre enn meg, 13 dager. Og det jeg husker fra det intervjuet, som selvfølgelig gikk direkte på kvelden og alt det der, det var at han var veldig forsiktig. Jeg tror det var kanskje litt dårlig samvittighet. Ikke så mye forstavende kanskje, men akkurat det der målfotodramaet. Og dette jo et intervju som foregår før juryen, som du selv kan fortelle om, feller sin salomonske kjennelse. Men Sasha Savjalov var jo respektfull for deg, og han var ganske... forsiktig I det intervjuet, for det skjedde I arenaen, og ikke ned på noe Marienlyst. Og det var jo da en av mine sjeldne opptredene som sportsreporter. Men det har jo en etterhistorie da, så jeg har jo aldri vært I tvil om hvor jeg var da Oddvar Brå brakk staven. Akkurat da satt jeg på kringkastingssjefens kontor, men etterpå var jeg I Holmenkollen. Men Bjartmar Gjerde var litt søt.
fordi denne her Dagbladet følgetongen gikk jo i årevis. Og til slutt kom han da til kringkastingssjef Bjartmar Gjerde, som fikk spørsmål om hvor han hadde vært, og Oddvar Brå brak staven. Jo, han hadde vært på hytten. Ja. Det var han ikke. Det var et slags KGB-svar der. Men, Oddvar, men så var jo faktisk ikke dramatikken over med det, for dere skal jo ned hele laget til NRK og bli intervjuet. VM-studiet jo der. Hva som skjer da? Ja da, ja da. Men jeg kan si bare litt da, etter det har blitt klart, etter det ble delt seier, så går vi da etter hvert da ned til stadionet igjen og skal møte de kongelige. Mm. Men de var jo der, og de var jo inn og hadde bra. Men det var jo da flere tusen tilskuere som sto igjen. Og de har hatt en lang dag, altså. Så det var jo fantastisk. Men så dro vi jo ned på VM-intervju, som jeg har gjort to dager før, etter 15 kilometer. Og så la jeg merke da vi kjørte ned, så jeg at det var en politibil foran og en bak. Det var det ikke for to dager før. Jeg reagerte litt på det, men tenkte kanskje ikke så mye på det. Og så kjørte vi, og så kom vi med Marienlyst da, i resepsjon. Da kom de politifolka også med inn. Og da lurer jeg på det her. Her var et av dem som ikke stemte. Så gikk jeg bort til Magne Lundemo, og så spurte jeg, hva vet du om hvorfor det politifolket er med her? Jo, sa han visste, men kunne ikke si det. Men da presset jeg Magne Lundemo hardt. Og til slutt så sa han det. Det ringte inn mordtrussel på Pål Gunnar Mikkels plass. Så idrett er alvor. Og etterpå så går jo heltene videre, og Savjalov, han har blitt meg fortalt at etter karrieren blir han sendt på bartenderkurs. Stemmer det, Oddvar? Jo da, det gjør det. Tor har vel pratet med henne om det. Altså, det Fortell, Tor. Han laver det opp, ja. Han skulle bli bartender, for han var jo, det var vel 7-8 han la opp, og skulle servere drinker på en av de store barene i Moskva, så vidt jeg skjønte det, hvor det skulle henge noe premier som han hadde vinnet, men han gikk på en måneds bartenderkurs da, og lærte seg å lage drinker, men han ble trener i kombinert, altså langrennstrener for kombinert landslaget, så han slapp det. Så nå jobber han i Swix. Ja. Eller Fischer jobber han. Fischer. Han har jobbet litt for Swix og jobbet for Fischer i Moskva, og har et helt vanlig liv. Men Oddvar, du... Sist jeg så ham, så var han butikksjef i en skibutikk. For jeg var hos ham vinteren 2013-14 for å minnes både deg og vennskapet ditt med ham og staven. Og da jobbet han i en helt vanlig skibutikk som butikksjef og snakket veldig pent om deg. Og jeg forstod jo på ham, det var sånn søndagsrevy dette, at dere har jo utviklet et langt vennskap etter kanskje det største drama i langrennshistorien. Mm. Ja, det er jo riktig, og jeg tror det også da at Sovjetunionens fall så kanskje forandres det litt også. Men liksom første gang vi møttes skikkelig da, det var jo da Tore på sporeprogram i Trondheim, av alle ting, i 1996. Og da var jeg da i gjest i det programmet, og jeg vet liksom ikke hva det gikk ut på, og da kom det her historien inn. Hvordan det her var med Alexander Savjalov og sånn, og om jeg møtte den, nei, det er lenge siden, ja, og sånn. Ja, hadde det vært hyggelig å møte den, var det neste spørsmål? Ja, det har vært hyggelig. Og så satt han jo i salen da, så kom han da ned. Og da var han også hjem til meg da i 96 privat, og vi hadde hyggelig både kvelden og dagen etterpå. Og den ville ha da løypeprofilen av løyperen. VM gikk jo da i 97 i Trondheim. Så vi har møttes seks eller sju ganger etter 82. Vi har møttes mange ganger i Holmenkollen her. Vi har også da møttes i Finland. Og vi har møttes da i Ural for 10-11 år siden. Og det var jo fantastisk godt at vi ble mottatt der. Og der kjørte de ut snø i gataen. Og da kjørte jeg og Savjalov oppløpet fra 82, med Thomas Vassberg og Nikolaj Simjato bak oss. Og dere fikk betalt også, skjønte jeg? Ja, det var litt uvant for meg da, den tiden der, at da fikk vi også da broende konflutta av direktøren på den verfte fabrikken som var da hovedarbeidsplassen i den byen.
Og det også var litt spesielt, ja. Konvolutt med penger, Anna. Og i 2018, Thor, så kommer din bok om Oddvar ut, og da blir jo vår venn hentet tilbake, og Terje Bogen, god stemning i Holmenkollen. Dette fjor sommer, ikke? Ja, han var fra 9. til 11. juni 2018, fra søndag til tirsdag. Klokka da? Nei, han kom, vi hentet han på Gardermoen sånn i fredtida. Han var her, og i stedet for å dra dit, så fikk han hit. Han var jo en kjernekar, en kjernekar. Avholdsmann, sønn av en kar som altså han var første mann i slekta som gikk valkis, han. Og vokste opp i en landsby som het Kolakova. Der forstod jeg at han bodde nå, men at han er en slags ukependler inn til Moskva. Han var en skikkelig, skikkelig trivelig type som ligner på de norske skiløpere. Som type skøyer, godt humør, godt huet, kjapp i replikken. Og pratet mest tysk, og så hadde russisk tolk. Så det var veldig artig å ha han på besøk her. Replikk fra Seinfeld. Ja, til deg som er skihistoriker. Jeg jo bare en vanlig interessert, men lurer på om du enig i følgende. Det klart at Norge kunne måle seg med Sovjetunionen eller Russland på to felt. Ski, skøyter og fiskerier. Og jeg tenker på, hvis vi skulle ha en trearekke, en trojke, om de mest populære norske idrettsutøverne i Sovjetunionen og Russland, så vet vi jo, vi som for eksempel skøyteinteressert, at Hans Anson døpte sin sønn og kalte ham opp etter Fred Anton Meyer. Så vet vi at Ole Einar Bjørndalen er enormt elsket i Russland. Kom veldig klart frem i reportasjer jeg gjorde under vinter-OL i Sochi 2014. Men jeg tror at Oddvar Brå tar sin helt naturlige plass i det selskapet som en av de tre aller mest populære norske idrettsfolk, og det sier jeg ikke lite, i Russland. Det er bra. Er du enig? Jeg tror det. Du har jo greie på det fra innsida. Jeg kan jo tenke meg det, for at jeg pratet litt med Savialo om det der, og det er jo tydelig at jeg har kjent det der borti der også. Hvor er du gæren? Ja. Vi hadde jo televisjon ja, de ja. Og så tenker jeg bare for å snurre litt tilbake til 66, husker da vi snakket om Eggen som klappet VD-en din på skuldra og sa at dette går bra, jeg er din venn. Bladet Østlendingen tok med seg, se på dette fantastiske bildet av Eggen og VD-en din i 66, og i 2016 så reiser Gjermund Eggen til sin gamle venn VD-en din og jagger meg blei den liten enn i glasset også. Det flotte bilder, Thor. Fint bilde. Du kjente Gjermund veldig godt. Gjermund var jo en kjernekar, han gikk jo bort i fjor, og det blir sendt et program 16. februar nå. Gutta på tur siste, altså den gamle femla, da Gjermund var med. Han gikk sine siste skimeter av mandag 11. mars i fjor, og det ble filmet, det ble sendt på TV nå. Da var Gjermund slag, og jeg var jo sammen med både Gjermund og Oddvar i fire dager, og så var vi nede i VIP-teltet etter femla lørdag 9. mars, og masse folk som skulle ha autografen og gamle kjæringer og selfies og sånn. Og så var det da sånn at så var det en kar fra Oslo Vest som så Gjermund og kom løpende mot Gjermund, så sa han: "Å, Gjermund, Gjermund, jeg var 66." Det var jeg, sa han. Han var en slag da, altså. Han var en slag. Veldig artig, veldig artig. Nå skal jeg hatt med Gjermund her i dag. Oddvar, din karriere fortsatte utover 80-tallet. Du gikk OL i 88, du ble norgesmester flere ganger. I 91 så fyller du 40 år og avslutter karrieren din med å gå en slags æresrunde i femmila i Holmenkollen, stemmer ikke det? Jo. Det må ha vært en stor opplevelse, da var det trampklapp rundt hele trasien. Ja, det er så mye bursdagssang har jeg vel ikke hørt hverken før eller siden, selvsagt. Og det var ikke meningen jeg skulle egentlig gå, men så ble det en del prat om det, at jeg holdt jo brukbar form. Jeg tror faktisk jeg ble 4. eller 5. beste norske på en femmila. Men så var det også innen da, nå har jeg ikke hatt mulighet til å få starta hvis du ikke har vært med, for du har jo fistpoeng og sånn, men det var starten på det. Så at vi måtte også da diskutere litt for at jeg hele tatt fikk lov til å gå. Men jeg fikk jo det da. Og det var jo da en fantastisk opplevelse å gå de 25 kilometer to ganger og høre den bursdagssangen og kjenne igjen de plassene. Og det som binder dette så vakkert sammen, vet du, Hans Wilhelm, i siste foil, er at du gir deg å gå på ski samme år som Lenin-statuen faller og Sovjetunionen kollapser. Og that was it, mine damer og herrer.
Hans Wilhelm Steinfeld, Oddvar Brå, Tor Godtås. Tusen takk for at dere kom hit I dag. Det var hyggelig. Kan vi komme fram her alle? En, to. En, to, rett og Globus Rullett kan neste gang oppleves live på Nomaden reisebutikk I Oslo 27. Februar og 4. Mars. Gå inn på vår Facebook-side for å lese mer om arrangementene.